hyggelig å se så mye folk på frokost. Da skal jeg på vegne av min stavern og våre leverandører få lov å ønske velkommen til frokost her på tirsdag. Da er det servering på begge sider. Velbekomme! Da var vi i gang. Velkommen til frokost-TV fra Stavern. Thomas Eriksen er vert, og det er med ny Stavern du driver. Og med meg har jeg også i åpningssekvensen Stavern-spiken over alle Stavern-spiker i år, Laila Leknes. Først deg, Thomas. Hva er du driver med? Nei, det har jo blitt en tradisjon. Jeg tror det her er 10. året som ny Stavern sammen med leverandørene sine spanderer gratis frokost her nede i Storgata. Så det er hyggelig å kunne, ja, både fastboende og turister komme hit for å få en god frokost. Som kjent så er det glade dager i Stavern nå, og det er også et par happy nights her, så folk kommer litt sent i gang, men det er mye folk som kommer til å gjøre frokostene. Hva er det som er greia med det? Nei, jeg vet ikke, det har jo blitt en tradisjon for folk, så det har jo vært mellom 250 og 300 stykker her hvert år, og jeg tror aldri vi har hatt regnvær mellom 10 og 12 den tirsdagen vi har hatt frokost, så det er et eller annet som treffer her. Meny Stavern, hva skal vi si om den? Nei, det er jo Stavernes eneste supermarked. Så nei, da, det er et fullverdig supermarked med ferskvaredisk og bakeri og post og tipping og ja. Så, ja. Helt nytt bygg, helt nye lokaler. Ja, det er jo 3 år, men det er jo, 3 år er jo forholdsvis nytt. Så ja, hvis ikke du har vært her, så må du ta en tur. Ja. For de som ikke har vært i Stavern, så kan jeg fortelle at før Thomas fikk ny butikk, så holdt den til i de gamle billokalene i Stavern. Og der ble det produsert lastebil i sin tid, og den finner du faktisk på, er det Teknisk museum du står? Ja, på Lillehammer. Ja. Norges første elbil. Ja, fra 1914 eller noe sånt, tror jeg. Så det var elbil her før i tida også. Snubler jeg fort bort i noen historie i Stavern. Stavern, nei, Thomas, gå og pass på kundene dine, og så ser vi deg tilbake igjen i slutten av sendingen. Ja, takk. Laila, kom inn til meg litt, er du snill. Jeg presenterte deg som Stavernspiken, eller over alle Stavernspiker i år. Og du er jo fra Norges koseligste by, og det er ikke Stavern. Hvor er det? Trondheim. Norges Trondheim. Trondheim. Fantastisk by. Ja. Skal ikke skryte mer av trøndere nå i dag, skal vi det? Nei, vi gjør ikke. Nei, vi skryter av oss selv og Stavern. Ja, Stavern i dag. Laila Leknes er et oppkomme av historier, fortellinger. Hun er en stor, stor respektert kunstner, og hun har bodd i Stavern. Det blir 30 år til sommeren, så jeg kom hit og faktisk ble med på første glade dagers arrangementet. 1988, og da slo jo kommunene seg sammen også, og det ble liksom en stor kommune. Så det var mye som skjedde det året. Jeg kom, og alle ble forenet. Alle ble forenet. Laila har vært med på historiske spill, du har kulturpersonlighet, og du driver ikke minst et keramikkverksted av nasjonal klasse. Ja, jeg har keramikkverksted og galleri Laila på Larviksveien. Og det har jeg drevet nå i 30 år til våren, eller til sommeren, må man si det. Så har jeg jo laget ting da, gjennom tidene, store fat og skulpturer. Og så nå i vinter så begynte jeg med litt sånn tekstilkunst, sånne krigerske dukker for å henge på veggen. Fredelige vesener, den siste samurai. Laila med den siste samurai. Ja, nei, det er jo hyggelige, fargerike figurer da. Nå skal jeg bare bryte litt grann, Laila. Da har vi kommet godt i gang, og det er som kjent den ser langs veien.no som produserer det her. Bak kamera så har jeg Kaja, 10 år, og Jenny på 12, hun er lyssjef. Meny Stavern er med å sponsre sendinga, og langs veien sine samarbeidspartner med Abax og Byrk trebehandling i Valdres er også med i å få dette her ut på lufta. Laila, hva er det som kjennetegner det du lager av keramikk? Ja, det er jo kanskje mest kjent for de store fatene. Og faktisk så var dronningen, jeg må hilse dronning Sonja Gratler om 80-årsdagen. Hun var innom steinbrakka for noen år siden med kongen og et følge, og da så jeg skålene mine, så ropte jeg, Harald, kom og se på de flotte
pottefata. Og det var så koselig å høre at kongen og dronningen oppførte seg som oss vanlige og tiltalte hverandre med sånn hyggelig rop. Fantastiske folk. Men jeg synes det var liksom en sånn bekreftelse på at jeg hadde bra ting da, for hun har jo god smak og åpner i dag sitt eget galleri i Stallen, som åpnes i Oslo. Det er jo fantastisk. Du var og besøkte de i heimen der, ass. I fjor sommer så var jeg ikke i heimen, jeg var i parken, sammen med mange andre morsomme, hyggelige, utvalgte folk. Så det var en flott opplevelse, det må jeg si, det var stort for meg i hvert fall. Leila, beste sommerminnet ditt her i Stavern, hva er det for noe? Og det med så mange, så i farta kommer jeg ikke på noen, men jeg kan si jeg har hatt mange hyggelige hagefester og gallerifester i galleriet, og sånn at utenom store utstillinger og masse folk sånn, så er det også klart å samle folk rundt meg til hyggelige lag, hvor keramikken og kunsten min har vært rammen omkring festen. Ja, for det er ikke legget skjult på at når det kommer til kunst, så er det mye som blir kalt kunst i Stavern, og det blir mye som blir kalt kultur også. Det kommer folk renende langs veien og kommer med butikken i fanget, og det er greit. Det er sikkert kunst og mangler. Ja, mangfold, vet du. Mangfold, vi kaller det, Karl. Ja. Ja. Men du er som kjent Bautan, du er dama som har gått igjen i Stavern. Hva er planene videre, Laila? Faktisk så er planene videre at jeg fortsetter. Jeg klarer ikke å stoppe. Men det begrenser seg med å ha masse utstillinger og farte rundt og sånn. Men til tross for min respektable alder nå, så synes jeg det går unna. Det fleste synes at de skjønner hvor jeg tar kraften fra, men det er jo inspirasjon i kunst og med hyggelige mennesker. Det gir veldig energi. Skal være litt personlig. Beste kunstopplevelsen jeg har hatt med Laila og hennes forhåndværende ektemann Olav, det var i Skråvika. Det var midt på natta. Det var ikke musikk. Ja, det var litt musikk, men det var ikke en stemme, men det var bare masse hvite mennesker. Husker du pantomimen? Ja, pantomimen som vi laget, hvor alle hadde hvite kjoler. Og det var fødsel, og det var masse spennende som foregikk. Og vi laget lyder med å klikke rytmer med steiner, så alt var natur. Og det var så flott. Og så var det fakler. Fakler. Du, skal vi snakke med en senere her og høre om vi kan få til noe sånt, Laila? For det var magisk. Det kan vi godt få til. Vi prøver å foreslå det. Det prøver vi. Ja. Ideen er sånn nå. Vi skal ha pantomime igjen i Skråvika. Laila. Hjertelig takk for at du kom, og som gjent Stavernspikken og Stavernspikken. Blir det noen scenenetter i Stavern i sommer, tror du? Åja, mange. Det blir allerede til lørdagen, så skal vi igjen et hageparty og feire 10 år i Villa Velberge. Det blir fantastisk. Tusen takk for praten, Laila. Ja. Ønsker deg all lykke videre, og tusen takk for at du stilte opp. Takk for at jeg var spurt, og at jeg fikk komme. Hjertelig takk. Må du ha det med. Ja. Hei, hei. Da skal vi prøve å få inn noen flere her. Da tror jeg vi skal... Et øyeblikk, vi er her i Stavern, og det går live, så vi bare tar en liten tur ut i gata og henter inn en mann til. Du, jeg tar de to. Olav. Rune. Nei, ta Rune først, jeg. Ta Rune først. Du etter Rune. Da tror jeg Kaja har oss i fokus igjen, og inn her så kommer sjefen og alle sjefer i Larvik. Velkommen, Rune. Takk for sist, Roy. Takk for sist. Ja, dette er hyggelig. Det er hyggelig. Ja, kjempe. Ordfører Rune Høyseth, Arbeiderpartimann, styrer en kommune med... Ja, det er litt å bære staur i den kommunen her, ikke det, Rune? Ja, vi har noen felles mål, og så er det viktig at demokratiet blir hørt. Ja. Vi har alle mulige grupperinger, og det er jo en del av et folkestyre. Det er at meningene de skal fram, og så skal vi ha et faktagrunnlag, og så beslutter vi noe. Det er noe med det. Rune, han styrer en kommune hvor det er... mye turisme. Ja. Hvor mange er det i kommunen nå? Ja, av våre faste innbyggere med Lardal nå, for nå blir vi jo snart en ny stor kommune, så er vi jo 46 000 mennesker. Men nå i sommerhalvåret, det ser vi jo bare her i Storgata i Stavern, nå har vi campinggjestene våre og mange av våre hyttegjester, så vi blir i alle fall 20-25 000 flere mennesker i sommerhalvåret. Og det er viktig, for da er jo også vi et vertskap. Og det er ikke tilfeldig at de kommer igjen år etter år etter år.
Larvik har fått store investeringer i vei. Vi får Farrisbrua opp nå. Hvor det Larvik går om 5 år? Larvik-Lardal går... Da har vi hatt en liten break, og så datt vi ut, men nå er vi i gang igjen. Og det er bare for å sjekke PC-en. Det var ikke sånn som skulle ha skjedd, men det skjer når vi direkte, og der er vi i gang, ja, Gunnar. Vi fint inne. Det er skikkelig direkte. Dette er ordentlig direkte, Gunnar. Du er vant til dette, du. Nei, det er vanlig for meg. Jeg er vant til at du finner på en del spill, så det er moro. Det er vi med på. Gunnar Berven, han står her ved siden av her. Det er Cinema Fantasia, Gunnars verste i Larvik. Han, Gunnar kan vi nesten ikke beskrive, men han har et opplevelsesenter av de helt unike. Det er det vi kan si. Ja, det er Fantasiparken, og det har vi sommeråpent nå fra 12 til 5, mandag, tirsdag og onsdag, og det er moro å oppleve. Men det er en grunn til å ha Fantasiparken, skal jeg si litt om det? Gjør det. Ja, for 22 år siden så spurte Kåre Kristoffersen meg her nede i Stavern om jeg kunne ha avslutning på glade dager i Stavern. Han hadde sett noe lys i vann nede i Italia. Og så lurte han, visste han at jeg drar landbruksverste og kunne mekke litt rann. Og så kan jeg prøve å lage en vannvegg, tenkte jeg. Og så driver jeg med bilder, og så tenkte jeg, kjørte jeg lysbilder i det vannet. Og så har jeg tatt med den første dysa som jeg laget den gangen. Her er litt moro. Vi går litt nærmere her, Gunnar. Hvor er vi da? Der har vi deg. Ja, hvor er vi? Ser vi ting her? Da skal vi. Ja, i hvert fall så er det her den første dysa som jeg laget. Dysene fra åkersbeita til traktoren. Og så en sånn smultring her, og så fra brandhydrant. 10 kilos vannstrøk opp her, det ble en vannvegg på nesten 10 meter. Så det er moro. Det er moro. Og det som jeg må si en ting, jeg tok med en liten prøve. Her har vi hvordan det ser ut, et bilde av vannshowet. Det er ganske sånn, det er litt moro da. Men Gunnar, du har jo så mye mer enn vannshow bort hos deg. Ja, altså det vannshowet kjører jeg hver kveld når jeg har fest hjemme. Men nei, du har jo røykeringkanon og vindkanon, slenghuske, kanopalling i elva, opplevelsestunnel, 70 meter, bevegelig kino, simulatorkino, ja, det er en del ting hjemme. Gunnars verste, det er åpent for alle nå, er det ikke det? Det er åpent for alle, dropp inn og betaler en sum, og så får du pølser som øker noe herde og spise og grille på bålet. Og selve chips og pølser og... Dette er noe helt annet enn dyrepark, dette er noe helt annet enn hopperslott fra Kina. Dette er ekte saker Gunnar leverer fra bygda. Det er ekte saker. Det blir ikke nærmere jordnært enn det der. Gå inn på Gunnars verste på nettet eller på Facebook, så finner du all den informasjonen du trenger. Gunnar, hva er neste prosjekt du har på gang i... Nei, nå skal vi bygge en lavo på 315 kvadratmeter. Jeg har begynt på den. 315 kvadrat? Ja, byggesøkene har 28 000 i pris for å søke om 315 kvadratmeter. Fantastisk. Gunnar, jeg må kjøre på her. Vi sier ja, takk til deg, ja. Så går jeg en liten tur ut og skal hente et par andre som kommer inn her. Ja. Hjertelig takk. Takk for å komme. Ha det, ha det. Da kan vi få en høy, mørk, kjekk mann inn her, som kommer fra den store byen vår, og du heter? Lars heter jeg, Hansen. Lars, hva er det du gjør når du er i den store byen vår? Du, jeg er litt sånn turist egentlig, og så fart jeg litt rundt og benytter meg litt av de lokale aktivitetene vi har her. Blant annet Follvik bruker vi veldig mye på sommeren, Follvik familieparken. Lars jobber i Faugstad Elektro. Han... kan forskjell på amp og ohm og banke kabel og svart belte og gruse, det kaller det når du slipper alle de her bitene langs. Ja, vi får mye pepper for dere enn der, at vi ikke rødder opp etter hvert. Så jeg som helt siden jeg var ferdig utdannet nå i 2004, så har jeg liksom prøvd å jobbe mye for å motarbeide dere enn der, da. At vi ikke rødder opp etter hvert. Så vi har et godt rykte på oss nå, at vi har vi skal være rødde. Ja. Lars, derfor jeg har bedt deg inn her, det er fordi at det er masse campingvogner, det er masse koblinger og skjøteledninger og varmeommer og flatskjermer. Ja, det er i stort sett mye strøm i distriktet. Ja. Fortell, hva er utfordringen med strøm nå på sommeren og ferie? Ja, altså det som, når du nevner campingvogner, da, så er jo det som folk kanskje burde sjekke da, er jo det...
den det støpsel man plugger I den stenderen som man får strøm fra til campingvognen og sånn. Folk har jo de berømte spikerheltene sine. Hvor de har de vanvittige ting fra kjøleskaper, hybelkomfyrer, og det bruker jeg veldig mye strøm. Det som en hytte. Det blir som en hytte. Det bruker jeg jo nesten bare spikerheltet, så sover man I campingvognen. Før så var det som en sånn helårsgreie inne I campingvognen, men så følg litt med på det kanskje, og så for folk, når folk kommer ned, så skal man liksom ha I gang alt sammen. Men man kjører på med varmeovner, og skal lage mat, og dusjer, og det liksom fullt kjør, så... Så følger litt med på litt sånne støpsler som bruker veldig mye strøm. Varmtvannstanken for eksempel på hyttene. Mange har jo litt eldre type skruvsikringer enda. Følger litt med på det kanskje. For at, når man kommer ned og har brukt veldig mye strøm, kjenner over kanskje om det litt varme. Så da burde man da ta kontakt med elektriker da, for å komme ut og ta en vurdering rundt det. Da. Og få kanskje et kostnadsoverslag på hva det vil koste å fikse det da. Og det gjør vi gledelig selvfølgelig. Et komplisert ord, eller jeg har ikke så grei på det, men jordfeilbryter. Hva det for noe? Det jo en jordfeil, eller en bryter som slår ut ved jordfeil. Altså har du en feil for eksempel på kaffetrakteren din, da, hvor det ligger en ledning som lekker strøm mot jord, så slår den ut så ikke du skal få strøm når du tar på for eksempel kaffetrakteren og blander batteriet ditt da, I vasken for eksempel. Så det veldig viktig å ha alt av sånn jording I orden I huset. Så jordinga, det handler om at det lekker, at det slitt plastik eller gummi på en ledning, en kobbel ja. Som går til en annen ledning, eller går til jordledningen? Ja, hvis du har et gammelt apparat, som for eksempel en gammelt panelom, for eksempel, da, som begynner å kjenne året sin gang, så kan det være greit å kanskje ta og bytte litt og fornye seg litt, da, hvis man litt sånn usikker rundt sånne ting som det. Mest spennende jobben dere har hatt I Fergstad Elektro I sommer, eller I siste året, var det? Det var et par menybutikker, vet du. Ja, meny har jeg vært på, både her I Stavern og ute I Helderoa. I Drammen her? Ja, I Drammen har jeg vært, så vi strekker oss dit kundene ønsker oss I. Så vi har hatt også en spennende hytte oppå Veggli faktisk, med en laftehytte som litt en, mer utfordring her, da, enn en standard enebolig. Og vi holder på med rehabiliteringer rundt av gamle hus og nye hus, så det veldig mye spennende som skjer. Det det. Fergstad Elektro på nettet. Blå og hvit nettside. Du skal ut og banke kabel I dag, eller? Nå skal jeg ut og banke kabel igjen, ja. Det må jeg. Takk for å komme, og lykke til med strømmen. Takk for det. Da skal vi få inn en jente som veldig, veldig rask, og blitt veldig, veldig stor. Velkommen, Tomine. Takk. Du har vokst, og du løper fortere og fortere. Fortell, hvem Tomine Eriksen fra Stavern? Jeg en 400 meter løper fra, Kom helt inn til her, for da får vi litt lys på det sånn. Fra Larvik-turen Ja Tomina løp på Bislett Var du der I sommer? Mm. Det gikk greit Gikk greit? Ja, det var ikke veldig bra løp Men det var ikke dårlig heller Men 400 meter, hvor fort løper man det? Det jo ganske fort da Det åpner jo hardt Det ikke noe søndagstur liksom Så det jo nesten full spurt. Så man får syre. Du får syre. Ja. Hvordan det du trener for å bli en god 400 meter løper? Man trener jo fart da, og så lurt å ha litt utholdenhet. Så jeg pleier I hvert fall å ha 1-800 meter I sesongen, for å liksom få utholdenheten da. Så ja, fart og styrke og sånt ganske viktig. Tomine, fortell sesongen så langt, hva du har gjort for noe nå I år? Det var jo Bislett og så kom jeg fra Tyskland I går det gikk bra det jeg løp 4 meter løpet på 55-81 tror jeg men det var veldig mye vind så jeg brukte litt mye kreft I første 200 så stivner jeg på slutten rekorden din på 400 meter? 54-45 54-45. Og så hvor fort skal du løpe til neste år? Jeg har lyst til å løpe like fort da. Lyst til å løpe på 54. Mm. Hvor det karrieren til en ung stavernspike? Hvor du henne om 5 år? Om 5 år? Ja. jeg har ikke tenkt så langt det. Nei. Men... Vi tenker 400 meter fram. That's it. Ja. Det sånn det skal være. Full fokus.
Tomine, du har vært ute I verden og konkurrert litt også. Jeg vet, jeg pratet med deg for et års tid siden. Da kom du med masse edelt metall. Fortell om det. Hæ? Du kom med masse edelt metall, ja. Siden. Mm-hmm. Hva var det for? Det var bronsje fra U18 hjem. Så det var gøy. Så, og så om tre uker cirka så det U23 hjem I Italia. Så det blir bra. Du skal være med? Ja. Det på 400. Tomine Eriksen, Larvik Turn og Idrettsforening. Vi følger med på Facebook og det som og heier på deg. Det bra. Takk for å komme. Jeg ønsker deg all lykke til videre. Da skal vi se om vi skal få inn et... Da var det en ny mann her. Thomas Eriksen, da skal du få lov å gjøre det intervjuet, for du god med mikrofon. Da tar du den, og så skal dere få stå og prate sammen. Varsågod. Ja, Stavern opplevelser. Du har en nyhet I Stavern I år. Kan du si litt om det? Det har jeg. Jeg har åpnet Escape Room ute I Fredriksværn Verft, som da, og man blir lockt inn I et rom, og så skal man løse gåter, finne gjenstander, og til slutt så målet med det Escape Roomet å åpne safen inn I rommet. Ja. Så det basert på en Jørn Lie-Horst-bok som heter Blindgang. Man må ikke ha sett lest boka på forhånd, men det absolutt kan være med å spryte opp stemningen, det å kunne relatere seg til rommet. For det bygget opp på samme måten som I boka. Så svaret ikke direkte fra boka, men du kan ha en fordel av å ha lest den, eller? Jeg tror ikke man kan ha en fordel, men man kan kjenne igjen ting, kanskje, detaljer. Men du trenger absolutt ikke ha løst det. Det mer en morsom greie, og det å se, kjenne igjen ting som I boka, kjenne igjen kjelleren. Fordi Blindgang jo... Den kjelleren jo en kjeller som ligger I Stavern. Og det gjør jo da den kjelleren som jeg åpnet også nå. Så det veldig kult. Det kult å ha at Jørn hadde lyst til å la meg bruke boka hans til det escape roomet. Så jeg håper at mange synes at det kan virke interessant. Det ser spennende ut, men du har ikke bare escape room her I Stavern, du har litt andre ting, eller aktiviteter de kan gjøre ute hos deg også? Ja, jeg har kajak og stand-up paddleboard også, og så har jeg noen boblefotballer, som jeg vet at du har prøvd også. Det har vi. Hvor du finner alt det her I Stavern da, hvis jeg interessert I både escape room og boblefotball, for å si det sånn? Ja, boblefotball og escape roomet, det bukker du på forhånd, og du finner alt av mine aktiviteter inne I Fredriksværn Verft. Og så har jeg en kiosk som der turistinformasjonen lå tidligere. Turistinformasjonen jo nå flyttet til hotellet. Så nå det kun en kiosk innen det som kalles hovedvakta I Fredriksværn Verft. Ja, rett på innsida av porten når du kommer inn, ja. Rett ved siden på innsida-porten. Og der kan du få hente stand- og paddleboard og kajaker hvis du vil. Men hvor kan vi boke? Har du noen nettside eller noe som vi kan komme inn på? Det har jeg, vet du. Da det å gå inn på stavernopplevelser.no. Da håper jeg mange av dere har lyst til å prøve det, og så ønsker jeg deg lykke til I sommer. Tusen takk for det. Da var jeg tilbake. Da vi plutselig tilbake, Thomas. Ja, skal vi stå her litt? Ja, ja. Thomas, jeg kan det her også, jeg. Hæ? Jeg kan jo det her også. Du kan alt, du, Thomas. Ja. Moro. Nå fylles du opp her I gata. Hvor mye? Der kom det ei dame, ja. Jo da, her kan vi snakke. Kan vi snakke? Kan du komme hit? Da må vi vente med. Kan du komme hit? Ja. Kan du komme helt inn til meg her? Da skal jeg hente noe mer tallerkener, ja. Så kan jeg prate litt med deg. Hva du heter? Jeg heter Reidun Vittbro. Reidun, ja. Du kommer helt inn til her, Reidun. Oh, ja. Okay. Også litt nærmere meg, så blir det veldig bra. Ja. Hva det du gjør for meg da? Sånn til vanlig. Vi ja, står og serverer. Det gjør vi. Vi fra velferdsgruppa på sykehjemmet, og vi stiller opp for meny hvert år. Ja. Så hvor mange år har du vært med på? Det mange. Jeg har ikke tall på det, men man må nesten spørre Thomas.
Så vi... Thomas har kontrollen, han. Ja, så da får du spørre han. Vi tar en prat med Thomas. Ja, du, nå hentet han tallerkenen til det, hørte jeg? Ja, vi får håpe det. Vi får håpe det. Ja. Det blir bra. Ja. Lykke til videre. Jo, takk for det. Da skal vi ta og få med en mann som kommer fra den grønne dalen. Han heter Olav Nordheim. Velkommen inn, Olav. Velkommen til Stavern. Hjertelig takk, det alltid hyggelig å komme til Stavern, vet du. Olav Nordheim, Senterpartimann først, og så han vareordfører, og så han en glittrende god skribent som skriver om bygda si, og den blir ofte publisert på en nettavis som heter langsveien.no, stemmer ikke det? Jo, det har nok skjedd av og til det, men før vi går i gang så vil jeg gjerne benytte anledningen til å gratulere vår dronning med bursdagen i dag. Dronning Sonja er 80 år i dag. Ja. Gratulerer fra varaordføreren i Larvik. Ja. Vi stiller oss alle bak det, og Sonja er en kul dame. Ja, absolutt. Ja, voldsomt. Olav, hva skal vi snakke om? Vi skal snakke om bygda, var det vi skulle? Ja, vi kan jo gjøre det, siden jeg kommer fra den mindre urbane delen av kommunen, så synes jeg det naturlig. Ja. Ikke til forkleinelse for hverken Larvik by eller Stavern, som alltid er hyggelig å komme til. Men fra nyttår av så blir Larvik en stor kommune. Vi får med oss Ladal, og Ladal er jo enda mer bygdepreget enn det Larvik er. Så jeg vil jo snakke varmt for utvikling av bygda også, i tillegg til det alt det andre vi gjør i mer sentrale strøk. Og der kan vi jo ta for oss mye, men i og med at vi har en av Norges beste lakseelver, Lågen, som full av laks for tida. Ja. Både, mye laks i Lågen? Går veldig mye, både sportsfiskere og næringsfiskere, de får gode fangster, så det ser veldig bra ut. Så jeg anbefaler folk til å komme til kommunen vår og fiske laks i Lågen. Kjøp fiskekort. Vi snakker Lardal og Larvik, og i Kjerra i Lardal, der er det et virkelig eventyrlig fiske der nå. Det hadde vært jegerfisk, hadde noen ungdom der, de hadde fått være i kontakt med laksen. Alle 10, 12, 13 som var med, tror jeg, det var sånn det var. Ja, det kan stemme. Ja, Men det ikke all, altså vi snakker så lett om kortreist mat som skal gro i bakken eller komme ut av EQ eller et eller annet sånt, så lager vi ost og sånne ting, men laksen vår også er jo kortreist. Ja, vi skal kanskje være forsiktig med å si at den er så veldig kortreist, fordi den kommer jo fra havet. Den blir klekt i Lågen, og så går den ut som smolt. Og så lever den i havet 2-3 år, og så kommer den opp igjen for å gyte. Og da den feit og fin, sånn som vi ser den i dag. Største laksen hittil, som har tatt hittil i år, den var nesten 20 kilo. Og det mange i den størrelsen der faktisk. Så det tyder på at det gode forhold i havet, og det gode forhold i Lågen også. Olav, vi står i Stavern, en av to byer i Larvik, og Larvik kommune, og vi skal bli sammen med Lardal. Vi har uthavner som Nevlunghavn, Helgerøa, Ula og Steinsolt, Svarta sentrum. Altså det blir en utgangssteder, og så har vi et par sentrale steder. Hvordan ser ut i de forhandlingene som nå går, eller det som planlegges og prosjekteres i kommunen? Klarer vi å inkludere alle utkantene? Er du fornøyd med det? Det er klart at det er jo mest fokus på mest fokus på de sentrumsnære områdene, altså Larvik sentrum og Stavern, som er byene våre. Det er veldig viktig at de utvikler seg på en bra måte. Det er godt for bygda også. Så har vi disse tettstedene som du nevner, som også trenger utvikling. Men vi kan liksom ikke bremse utviklingen i byene heller, ikke sant? I tillegg så har vi det som skikkelig bygda, altså det som stort sett landbruk og skogbruk. De også må jo få en del av velferdsutviklingen. Tenk for eksempel på breibånd og mobilnett til alle. Det faktisk mange områder i kommunen vår som ikke har tilfredsstillende mobildekning. Det er noe vi må jobbe mer med. Ja. Vi sleit faktisk litt med det her i Stavern i stad, men det skal vi ikke ta opp igjen nå. Vi datt ut en liten periode, men direktsendingen til Nettavisen langs veien, den går som den skal den nå. Og det med ny frokost, tradisjonsrik, som serveres bak oss. Og Olav,
nå går det mot, eller altså vi blir jo storkommune, og Larvik og Lardal blir ett. Som Senterpartimann, tror du dette noe som vil vedvare, eller er det reverserbart, eller hva som blir? Blir vi enda større? Blir vi ett fylke med Busker og Telemark, kanskje? Hva skjer? Ja, si det. Altså, for å ta regionreformen, altså sammenslåing av fylker, så er jo det noe jeg egentlig ikke forstår noe særlig av, fordi det er noe regjeringen har styret med, og jeg tror ikke de helt vet hva de vil selv heller, for å være helt ærlig. Da lar vi den være, så jeg tror det blir for komplisert. Men kommunesammenslåing med Larvik og Lardal, altså det er jo en ønsket utvikling fra spesielt, det var jo Lardal som ønsket å slå seg sammen med Larvik, og Larvik sa ja. Og det tror jeg faktisk kan bli en god løsning, både for Larvik og Lardal. Lardal har masse positive egenskaper og kultur som vil tilføre Larvik, og Larvik har selvfølgelig minst like mye å tilføre Lardal, så sammen så blir vi kjempegode kommuner, det er jeg helt sikker på. Det tror vi på. Sommeren, hvor skal den være? Feires, eller ferieres? Ja, nå skal jeg ferie til uka. Da skal jeg faktisk, jeg har en sønn som går på skole i Tyskland, så jeg skal ned og besøke han. Så kommer jeg hjem igjen, og så håper jeg får en tur på fjellet. Så er du glad i Nord-Trøndelag, det vet vi. Der ja, har jeg ja. Glitrands avis som heter Namdals avis, som også har hatt en direkte sending. Skal du oppover til de traktene? Kanskje. Jeg har ikke noen konkrete planer om det, men jeg skulle ønske jeg hadde tid til det. Ja. Kos deg i sommeren, Stavern, og så sier jeg takk for å komme, Olav. Takk for at jeg fikk lov å komme. Ja. Takk. Da skal vi la kamera få stå ett minutt og se på det folkehavet som er blitt her i frokosten i Stavern. Det er full gate, det er to steder her det blir servert frokost. Det er med ny Stavern og leverandør derifra som serverer, og det er velferdsgruppa på Stavern sykehjem som tar seg av serveringen. Men da lar jeg kameraet ligge og hvile litt grann ute på de som er her. Så er vi plutselig tilbake. Ja, Thomas, vi er midt i Storgata i Stavern. Bare kom nærmere meg, du. Ja, ja. Ordføreren, han har det bra, Rune. Ja, ha det godt. Ha det. God sommer. Takk for sammen. Thomas, ja. Hvor mange ansatte er du har i meny Stavern? Nå på sommeren så er det vel en 70 stykker, tenker jeg. Ja. Ja. Så vi dobler antall ansatte på sommersesongen. Ja, jeg gjør det. Du, nå ser jeg Morten holder på å rigge seg til. Vi skal ta en tur inn til han. Nå skal Morten spille litt. Ja, litt klimpering, tror jeg. Skal vi ta gå en tur inn og se? Ja. Ja, Morten, jeg tror jeg skal ta en filmer her. Ja, da var det Morten Bjørgan. Ja. Velkommen. Takk. Eller er det du som ønsker meg velkommen til sammen? Jeg skal vel ønske deg, for du har vært her så mye før. Ja. Men ikke så mye siste. Ikke så mye det siste. Morten Bjørgan, han er en legende, musikklegende i Stavern. Han er mannen som får til de vakreste, skjønneste, fineste toner.
både med strenger og du får andre til å prestere også, Morten? Ja, jeg skriver mye musikk. Men du mener å få tak I damer som synger, ja. Som jeg tar med ned hit? Ja. Stemmer. Blant annet I dag, men det jo etter at dere har gått. Ja. Og andre dager. Hva det går I dag? I kveld det opera. Jeg har med kinesisk opera, eller sopran. Skal vi spille I leiren. Og hun blir ikke med I pumpeparken førstkommende eller sånn, for hun jo busy. Men det fire søndager igjen I pumpeparken. Og det litt stas. Det litt ekstra stas. Pumpeparken, for de som ikke vet hva det en park I Stavern, hvor vannposten, den gamle vannposten, sto, eller står fortsatt. Og der regjerer du hver søndag, Morten. Ja, jeg bærer I hvert fall også. Og skjever. Det alltid noe greier, men jeg får veldig mange flinke folk til å komme hit. Så førstkommende, for eksempel Kari Gjærum. 2 timer med alle slagere som du har hørt. Helt suveren dame. Og neste søndag I Anne Kjelsen, og de 2 påfølgende søndagene, så vet jeg ikke sikkert hvem som kommer, men det proffe folk. For jeg kjenner mange flinke, for jeg har bodd lenge I Oslo, så jeg får jo mange av dem ned hit. Og så det gratis for folk. Døgn gratis, folk kan kose seg her. Så blir vi støttet da, av forskjellige meny blant annet, både Stavern og Søndersrød. Ja, vi må det, fordi folk får det gratis, og kommunen støtter og andre private. Det litt stas, for det jo rett oppi der. Så klokka 14 hver søndag I juli. Morten en fantastisk menneske, han får til masse, og han har et musikktalent som ja, han en flink mann. Morten, du også, jeg veldig glad I noe sånn poesigreier du gjør sammen med musikken din. Han fra Mjøndalen. Åh, Herman. Herman. Ja, jeg har skrevet mange melodier til hans dikt, Pusta med det låter ganske fint. Jeg håper vi får gjort noe av det den 23. I parken, for det veldig nær hans bursdag, som 20. Juli, Herman. Vildenvei, så får vi se hvem som synger og så, men vi har gjort en del konserter med det. Det stas. Det litt ekstra stas. I og med at han bodde jo rett der borte I bakken. Så jo, det sant. Men jeg må jo, før det hele over, så må jeg jo nevne de 2 grottekonsertene. Grottekonsertene. Viktig. Viktig. Ja, det viktig. Mellom Minnehallen og Skråvika. Viktig. 19. Og 29. Juli. July. Følg med på det som av nettsider I Stavern, og du får dator og klokkeslett og alt sånt når det gjelder konsertene, Morten. Det er virkelig verdt å få med seg. Morten, du kom ikke her for å prate høle hup med deg, eller vi skal spille, skal vi ikke det? Ja, jeg kan ta et par små vakre. I og med at jeg ikke har noen operasangerske med, så kan jeg ta et par sånne pene sånne. Ja. Så jeg skriver mye sånt. Vi gjør konserter med sånt. Og det måtte man bare skru ned litt, vi visste jo ikke hvordan det skulle bli, men, ja, da gjør jeg det som Roy sa. Denne her heter... Skal jeg spille Mathilde da, en av dem. Jeg laver mange med jentenavn. Den til min datter, Mathilde. Kan du ta et minutt fra en annen? Du, når vi har disse konsertene, så har vi også romantiske instrumentale innslag, sånn som dette her. Det må vi ha. Så jeg pusler også med det. Da kan jeg ta for eksempel... Ja, den forrige var Mathilde. Dette til Marianne. Thank you.
Morten Bjørgan. Du fantastisk. Nei, jeg fantastisk. Ja, jeg kjenner mange gode, så det blir artig når vi spiller. Og det også innvare gøy å, for eksempel førstkommende Kari Gjerum, da skal jeg ikke spille. Jeg skal bare stå og kose meg og høre på henne. Ja. Hva er beste sommersminnet ditt fra Stavanger? Åh, det er en del... Det må være noen gamle ting. Ja, for det var mer moro før. Nå er kravene mye større. Nå skal mye klaffe før det er moro. Så nå går jeg oftest hjem. Men jeg husker Sankthansaften er jo veldig spesiell her nede. Og det er veldig, var veldig spesielt. Alt skulle være stengt dagen etter. Og jeg husker at Albert Bø i Larvik, Stormagasinet, fikk bot hvert år av politiet fordi han holdt åpent på Sankthansdagen. For han likte jo ikke det at turistene kom ned hit og så var alt stengt, for det visste de ikke om. Men så var det et år hvor jeg hadde vært smart nok til å kjøpe en kasse øl for å være sikker på å ha det dagen etter. Og så lå jeg borte i hytta til Kjell Raugland borte her. Skikkelig, alle var fulle. Og så neste, for jeg visste at jeg hadde øl, koste meg. Så hadde de andre gutta tatt den kassa, for de trodde at jeg var så full at jeg ikke ville trengte den. Så da jeg gikk, så var den borte. Og da var det stengt. Det var jo ikke en øl å få tak i. Sånn var det før i Stavern. Det er et minne, det kommer jeg ikke over. Og dette er fra 70-tallet, altså. Så, Stavern, nå er det oppe søndag, mandag og hele sommeren. Ja, nå er det stas, og jeg bor jo bak Meny. Rett opp i bakken, så jeg er der hver everyday, hvis ikke jeg er også koser meg, går ned der og finner alt. Det er helt opp. Morten, nå skal vi ut i gata og følge litt igjen. Ja. Hjertelig takk for å komme. Fortsatt en herlig sommer. Ja. Og så husker vi Pumpepark-konsertene hver søndag i Pumpeparken midt i Stavern. To grottekonserter. Følg med på Stavern sine nettsider, og du får oppleve Morten i fri dressur med gitaren sin. Riktig. Det var en G-dur. Da går vi ut i gata litt, og så skal vi filme litt litt fram her. Da nærmer vi oss slutten på sendingen her fra frokosten i Stavern, og vi skal... Er dette dine døtre? Vi venter inn et par små intervjuer til, men nå skal vi gå ut, og så skal vi se litt på sola og menneskene i midt i Storgata i Stavern. Prate litt mer med de her stavernspikene som sørger for at folk får mat. Hva er det du heter? Tove Wisting. Ja. Tove Wisting, hva gjør du til vanlig? Til vanlig så er jeg nå blitt pensjonist. Ja. Og så er jeg leder for velferdsgruppa på sykehjemmet. Ja. Og vi styrer med de gamle. Ja. For de skal ha det hyggelig og koselig, og det gir oss veldig mye. Ja. Ja. Hva kan du si om sommeren i Stavern? Hva er det beste sommerminnet ditt? Det beste sommerminnet mitt, det var en pyjamasfest vi hadde på Stavernsøya. Pyjamasfest? Ja. Da hadde vi det alle tider, og da ble det morgen før vi kom hjem. Og da hadde vi frokost i kirkedammen. Ja. Var det moroere med sommerene før? Ja, det var vel i grunn det.
Men du, var du sa noe frokost I kjerkedammen? Ja, vi hadde det. Guttene til og med badet og hentet vannlilje til vårt. Ja. Uforglemmelig stemning. Ja, det var det. Uforglemmelig stemning. Ja. Det nettene, det glade dager, men også mye gode dager netter. Ja, det det, det det. Velferdsgruppa, hvor mange dere totalt? Vi 13 stykker I velferdsgruppa. Og nå har... Ja, vi har vel ikke vært noe mer enn 13, det har vi vel ikke, men det så mange som vil være med vårt. Og det synes jeg veldig hyggelig. Og det gir oss I grunn veldig mye å kunne stelle for eldre. De veldig takknemlige. Thomas, han har laget en frokost I mange år, og dere med og hjelper til. Ja. Får du noen tilbakemelding på det senere I år, eller? Ja, det gjør vi. Det gjør vi. Og jeg hører jo bare nå av folk som kommer her år etter år, og at vi stiller opp og her og greier. Men vi synes det trivelig. Ja. Og Thomas jo en ordentlig kjernekar, så vi har lyst til å hjelpe Thomas. Så hører han ikke på oss, men vi kan skryte ham for det. Han flink. Ja, han flink. Du, da tror jeg skal rope inn Thomas igjen, ja. Og så skal vi se om vi får tak igjen. Lykke til med kaffeserveringen videre. Takk for det. Da får vi ta en prat med han her, Thomasen da. Her det skinner sola fra alle kanter. Skal vi se det? Ja. Hei, hei. Thomas, du hadde cirka 70 ansatte. Hvor mange år har du drivet butikken? Fra 2006, 1.1.2006. Så det blir jo 11,5 det da. Ja, 11,5 år. Ja. Du samarbeider tett med Stag, og du samarbeider tett med Hotel Vasiljov. Vasiljov skal for øvrig ha en del sommershow I sommer, med både Bergenser Eggum og to rustne gamle gubber med Paus og Fjell, og flere med kommer etter hvert på Hotel Vasiljov. Men det samarbeidet som I Stavern ganske unikt. Dere får til mye med næringslivsforeninger og bedrifter sammen. Hvorfor gjør dere det? Nei, altså, jeg tror vi alle brenner for at både fastboende og turister skal trives når de her, og ønsker å komme tilbake igjen, ikke minst. Og det jo, altså, sommeren jo viktig for oss her I Stavern. Men Stavern begynner å nærme seg en helårsby. Det mye tilreisende gjennom hele året. I tillegg til at vi nå snart at du slipper å dra til byen da. Nå vi har liksom alt vi har bygget, vi har forretning, vi har Jernia, vi har apotek og vinmonopol, hotell, ja, x antall dagligvareforretninger. Altså, jeg har sikkert glemt noe, men ja, Nille, det liksom du får det meste I Stavern hele året. Og det moro, så da blir det en levende by også vinterstid og det jo kjempefint å gå en tur enten langs brygga eller bort I gata her når det brøytekant her også det liksom det en opplevelse det også ja. Det fire årstider I Stavern nå og før så har det liksom vært sommeren det har handlet om, men nå tar du liksom kontroll over vår og høst og strekker skuldersesongene med jentene på kysten kommer tidlig I gang. Det kunstutstillinger I leiren til snøen kommer nesten. Ja da, det er liksom påska som starter det hele, og så det jo høstutstillingen som avslutter det, men det også mye å gjøre ja, fra høsten til påske også. Så hvis ikke du har vært I Stavern I januar, så gå en runde og sett deg på skipperstua eller det gule og se vinteren I Stavern nå. Det koselig her da også. Thomas, du født og oppvokst I byen vår, holdt jeg på å si, I Larvik kommune. Ja. Beste sommerminnet ditt fra Stavern eller Larvik? Ja, jeg jo oppvokst på Stretre Camping. Så der har jeg vært I mange år, og det var liksom alltid stort å komme inn til Stavern og kjøpe is eller så, men jeg oppvokst på Stretre, og det har vært mange gode minner. Det bare gode minner. Bare gode sommerminner. Ja. Stretre Camping. Jeg tror jeg kommer igjen som skulle vært her for tre kvarter siden, men vi roper den inn. Han har også veldig, veldig mye gode minner, men
før vi avslutter med vår neste gjest. Hva planen dine egne planer I sommer? Nei, det blir jo mye jobbing, men det jo bare koselig. Vi treffer på mye hyggelige mennesker og alle sånne ting. Og så reiser vi av gårde til sommeren, eller for å sikre sommeren og godt vær rett før skolen starter opp igjen. Ja. Stå stille, Thomas. Du skal få lov å være med. Nå skal jeg bare ta et lite sceneskifte her. Da Thomas, da skal vi, nå har vi fått to sånne prat på siden her, så skal vi be inn han kameraten vår, som leder I fotballgruppa I Fram, nei, I Stag faktisk. Ja. Han en propell og kan forferdelig mye, vanvittig dyktig mann, og vi roper inn Bjørn Erik Brandsæter Helgeland. Du kjenner han du også? Ja, det vel ikke mange som ikke kjenner Bjørn Erik. Kom her Bjørn Erik, du skal også. Velkommen. Ja, takk for det. Du Bjørn Erik, feriemodus. Ja. Feriemodus, så det holder nå. Hvor den ferien blir den? Ferien blir I Stavern. Gå fram og tilbake mellom en ny vinmonopol I Jernia og hytta. Ja. Der har vi det vi trenger. Ja. Jernia, hva det prosjektet du har på gang nå? Nei, det jo hekkesakser og ny glasskløppert, så Ida får krøppel igjen. for det har ikke jeg tenkt å gjøre. Ja. Vi som ikke kjenner Bjørn Erik Brandsæter Helgeland, han kan få lov å fortelle om seg selv, men han har gjort mangt og meget I det landet vårt, og ta en kort over CV-en din, Bjørn Erik, bare så vi får presentert deg. Det vel ikke så veldig mye å snakke om det. Jeg 43 år, bor I Stavern sammen med fire barn og en vakker kone, og fra Svarstad Lågendalen, Vestfolds hjerte da, og har vært så heldig å være med å utvikle ABAX, og jobber nå som viseadministrerende I ABAX her I Larvik, som skal bli verdens største innenfor telematikk, og det kommer begynt å nyte godt da, så vi får handla mer I menybutikkene fremover. Det Bjørn Erik sier, han viseadministrerende I ABAX, som akkurat solgt, fortell om det. Ja, vi solgt til et nytt private equity fond for å være med å løfte det videre ut I verden, det var veldig, veldig bra for oss selvfølgelig og for Larvik og det blir mye nye arbeidsplasser fremover og mange nye land skal vi åpne I. ABAX, elektroniske kjørebøker, utstyrskontroll, den næringen der, det sier seg at dette det Norge skal leve av I fremtiden, og hva kaller vi næringen? Det jo telematikk, men du kan gjerne kalle det datafangst. Vi har jo egne sendere med både radio, GPS, GSM, Bluetooth, Wi-Fi, som knytter egentlig alt sammen med alt, om det smart city eller om det effektivisering av hverdagen din, så den teknologien I full frammarsj og kanskje en av de mest voksende I verden, og akkurat nå vi I verdens beste, men det var ikke lenge. Vi må spise, trene, sove og le, og ikke bare ha ferie, men vi snart tilbake. Det alle lurer på, det hvor mye fikk det for ABAX? Dette en snakkes I hele Larvik, det jo store penger, og lille Larvik har ikke så mange store bedrifter, men kan vi snakke litt kroner og øre, Bjørn Erik? Ja, det offentlig tal, så ABAX ble jo solgt for 1,8 milliarder. Det var jo da Eida Norvestor, som eide 80%, og resten var Eida og ansatte. Så det ble en slant på veldig mange. Det veldig hyggelig. Når folk tar risiko og satser og jobber steinhardt, så det også veldig moro at man får noe tilbake. Ja, for det Bjørn Erik ikke sier noe, det at det var noen som startet, noen gründere som startet ABAX. ABAX ble solgt en gang, og så etterhvert så blir alle ansatte I ABAX invitert inn til å kjøpe aksjer. Så det laget mange, 40-50, mange millionærer, holdt jeg på å si. De I hvert fall tjent, det mange på millionen. Det vet du, de aller fleste kommer til å rote det bort, så det jo ikke snakk om hvor mye du har, det snakk om hvor mye du bruker, så det går seg nok til. Du, det var litt om business. Glede, hva du gleder deg til I sommer, Bjørn Erik? Nei, jeg gleder meg til å være sammen med ungene og med Ida, og få bada og lest og slappe litt, og komme fram med nye ideer og et oppladet batteri til vi skal begynne å jobbe igjen om en 14-års tid. Så jo veldig moro å se at det så mye folk I Stavern by som vi glad I, vi som bor her. Og det bra for næringslivet, og det bra for
for ettermæle og for omdømme til, til Stavern. Bare hjemme. Og det, det har jo aldri skjedd så mye på 4-5 uker I Stavern som det de gjør I år. Og hvis ikke du har fått det med deg, så jo sommerposten ligger jo rundt overalt, og der hele programmet. Og der, ja, du kan, du bør egentlig ikke gjøre annet enn å tusle rundt I Stavern. Du finner noe, du finner på noe, for å si det sånn. Så det sommerposten inne og alt som skjer I Stavern. Det alt som skjer I Stavern og Helger og Nevlangavn, ja. Glansa I fire farger uten lyd ligger på alle kiosker, bensinstasjoner, butikker og utedoer, så det bare å komme til Stavern og så får du programmet der. Ja. Og så en av Idas store favoritter jo narspill I Larviksveien igjen, etter at hun har lagt seg. Det har jeg egentlig sluttet med da. Ja, ja, Men nå skal vi slutte. Nå skal vi slutte sendinga, og Bjørn Erik, han, som jeg sier, han mangfoldig, og nå skal han få noe som han ikke forberedt på. Og Bjørn Erik, han har skrivet en bok, eller et par bøker tror jeg faktisk der, og der det mye god på å si. Og nå tenkte jeg at vi skulle få et av Bjørn Erik Heggelands sine dikt I Storgata I Stavern som avslutning på frokost-TV til frokosten til meny Stavern. Takk for oss, og mikrofonen din, Bjørn Erik. Ja, den kommer litt uventet på. Jeg tror det et annet dikt som passer bedre, som ikke jeg har skrivet, men okay. Som en flott fjellklatrer og... Og en som heter Kagge, må dere unge og dere må holde for ørene, men livet, sa bestemor, ikke bare orgasme. Det skal knulle av stav. Så god sommer.